Tæt på. Det er noen tanker med deg i dag om et tema som jeg har vært mye opptatt av i den senere tid. Og det har med evigheten å gjøre, fokus på evigheten. Og du vet, vi blir så opptatt med alt det som er omkring oss og det liv vi lever her, at det ofte det kommer på avstand fra oss. Men Paulus, han har skrevet til Kolosserne i det tredje kapittelet av det første vers. Er det dere oppreist med Kristus, så søk det som er der oppe, hvor Kristus sitter ved Guds høyre hånd. La sinnet være vendt imot det som er der oppe, ikke mot det som er på jorda. La da det jordiske i dere dø. Det er ganske radikale ord, men det var viktig for Paulus og for Kolosserne til å søke det himmelske, det som hadde med evigheter å gjøre. De måtte søke det, det var ikke bare noe som kom av seg selv. Det var noe de måtte planlegge utifra og tenke på og jobbe med. Og du vet, når du tenker på det Jesus kom med, så var det veldig likt. For da han begynte å tale, helt ifra bergprekenen, som var en av de første talene holdt, så sier Jesus det på den måten: samle dere ikke skatter på jorda, der hvor møll og rust ødelegger, og hvor tyver bryter inn og stjeler. Men samle dere skatter i himmelen, hvor hverken møll eller rust ødelegger, og hvor tyver ikke bryter inn og stjeler. For der hvor skatten din er, vil også hjertet ditt være. Altså, det som Jesus vil frem til, det er at når vi er opptatt med det evige, så vil også det være noe som blir kjært for oss, og som motiverer livet vårt. Men det er bare sånn, når vi snakker med hverandre om Gud og alt dette her også i livet, så blir det veldig fort at vi snakker om det som Gud har gjort for oss her i tida. Vi kan være både økonomisk velsignelse og helbredelse og familien og helse og jobb og alt det jordiske. Og det handler ofte om hva Jesus har gjort for oss her og nå. Og det er jo flott, vi skal takke Gud for det og prise han for det. Men når det gjelder sånne herlige vitnesbyrd om hva Gud har gjort, så er det viktig å forstå at det er mer enn bare dette Jesus kom døde for. Han døde for at vi skulle få noe mer, et evig liv. Vi kjenner jo Johannes 3,16. Altså, det hadde noe med for at dere skal få evig liv. Og når vi ser hvordan disse velsignelsene opptar oss, så blir også våre bønner veldig opptatt av dette jordiske. Men om vi skulle leve i 100 år her på jord, så er jo det bare en brøkte, det er bare et sekund av evigheter. Det er der vi skal tilbringe vårt liv. Og Jesus døde for at vi skulle få en herlig evighet sammen med han i all evighet, for ikke det er noen ende på det. Og vi kjenner jo så høyt at Gud elsker verden, at han ga sin sønn den innbårne, for at verden som tror på ham ikke skal få tapt, men ha et godt liv. Er det der står? Nei. Altså, ha et evig liv. Derfor døde han. Og hele frelsen går ut på dette, at vi skal få et evig liv. Og derfor er det som vi skulle tenke på det, vi skulle være opptatt av det, vi skulle planlegge for det, og bli motivert av dette, sammen med skatter i himmelen. Legg opp en formue for oss der i himmelen. At det er noe som vi skal tenke på. Vet du, Jesus han gir oss mange historier og fortellinger, hvor poenget er hvor mye viktigere evigheter er enn det livet vi lever nå her. Og jeg må innrømme at de første kristne, når vi leser om de, så var de veldig lite opptatt av å ha det godt her i livet. Jeg mener, de bare forventet trengsel og vanskeligheter, stridigheter og konflikter. Ja, de hadde ikke lett. Og Paulus, han sier det på den måten i 1. Korinterbrev 15:19. Hvis det bare er fra dette livet at vi har satt vårt håp til Kristus, da er vi de ynkeligste av alle mennesker. Og det er jo sant. Paulus, han opplevde herlige ting med Jesus, men han hadde det ikke lett. Og det er jo interessant å tenke på når profeten Ananias, eller eldstebarn kan si det, i Damaskus, kom og skulle gå til Paulus, da han hadde blitt tatt imot frelse på veien, og han så dette lyset på veien til Damaskus. Når han skulle gå der, så skulle han døpe han og så videre, og fortelle han hvor mye han skulle lide for Jesu navns skyld. Altså, det var det første som vitnesbyrdet som Paulus fikk, det var hvor mye han skulle lide. Og jeg tror det kan være litt nyttig for oss å tenke på hvilke lidelser som Paulus gikk igjennom. Og det er få som bruker så mye tid på å fortelle
hva det går ut på. Han sier det selv i andre brev til Korinterne, det 11. kapittel og 23. vers, står det: «Jeg har hatt større strev, vært oftere i fengsel, fått flere slag, mange ganger vært i dødsfare. Av jødene har jeg 5 ganger fått de 40 slagene på et nær. 3 ganger har jeg blitt pisket, 1 gang steinet, 3 ganger har jeg litt skibbrudd. Og jeg drev 1 gang et helt døgn rundt på havet. Stadig har jeg måttet reise omkring, i farer på elver, i farer blant røvere, i farer blant landsmenn og i farer blant utlendinger, i farer i byer, i farer i ørkenen, i farer på havet og i farer blant falske søsken. I slit og strev, ofte i nattevåk, i sult og tørst, ofte fastende og uten klær i kulda. I tillegg til dette så har jeg alt det andre som ligger på meg av omsorgen for alle menighetene.» Det er litt av en liste. Nå håper jeg ikke alle, du som hører på eller meg, skal oppleve alle disse tingene. Men han så på det som en glede. Derfor kan jeg skjønne at han sa at det å tro på Kristus, hvis det bare gjaldt dette livet, så var han det ynkeligste av alle mennesker. Når han, denne Paulus som gikk igjennom dette, han sier rett ut i 1. Korinterbrev 11:1, «Vær mine etterfølgere, slik jeg etterfølger Kristus.» Og det må ha vært veldig tøft å etterfølge Paulus. Det var ingen menneskelige seire som er rent jordisk eller menneskelig, men du verden hvilken seire han hadde, åndelig. Han opplevde å kunne grunnlegge menigheter, så mange frelst, helbrede. Han så de bli forvandlet menneskeliv. Han fikk oppleve herlige ting. Men det var en kamp for han å gjøre det. Når han er samlet med disse fra menigheten i Efesus, samlet der i Milet ved kysten, han skal reise tilbake til Jerusalem. Og de kommer der, og de gråter sammen med han, fordi han sier at det er det siste gangen han kommer til å møte dem og se dem. Da sier han selv, i denne rams opp, hvilken mange vanskeligheter han hadde sammen med de der i Efesus, så sier han i Apostlenes gjerninger 20, vers 19, «Jeg tjente Herren hos dere med all ydmykhet, med mange tårer og prøvelser, det som møtte meg ved jødenes onde planer.» Altså det å være en Jesu disippel, det er et liv som kan ha mange tårer og prøvelser. Men du verden hvilket ende det har, takk og lov. Og Paulus han visste hva det var hadde gått her i livet. Han hadde hatt et godt liv før han fikk møte Jesus, og det hadde han jo selvfølgelig etterpå da. Men Paulus han var motivert av evighet, men han sier i Filipperne 3:7, «Det som før var en vinning for meg, det regner jeg nå for Kristi skyld, for tap. Jeg regner alt som tap, fordi det jeg kjenner Kristus Jesus min Herre, det er så mye mer verdt. For hans skyld så har jeg tapt alt. Alt jeg har tapt regner jeg som verdiløs skrap, bare jeg kan vinne Kristus.» Det var poenget for Paulus, vinne Kristus. Og jeg bare ber Gud hjelp meg at jeg kan ha den samme innstillingen, og jeg kan få lov til å takke for alt som måtte skje. Og denne Paulus, han er det som skriver gleder, gleder atter. Takk Gud for alle ting, sier han. Han har så mange herlige ting. Han jubler, til og med når han var sammen med Silas i fengsel i Filippi, står der de sang lovsanger. De hadde blitt forslått, de satt der blødende, i fastlåst, og de sang lovsanger til Gud, og fangeren hørte på dem. Og Herren han hørte også, og han sendte jordshjelp, så de kom ut og fikk oppleve at fangevokteren ble frelst. Men denne Paulus sier, ha meg til forbilde, sånn som jeg har Kristus til forbilde. Og jeg tror det er svært viktig for oss at vi tenker på hvor viktig dette livet er i forhold til evigheten. Motivert av evigheten skulle være alles vår motto. Og når Jesus snakker om dette, så prøver han å si hvor lite verdi dette jordiske har. Mange forskjellige fortellinger og lignelser. Og han sier i Markus 9, 47, «Hvis ditt øye fører deg til fall, så riv det ut. Det er bedre for deg å gå enøyd inn i Guds rike, enn å ha to øyne og bli kastet i helvetes ild, hvor deres mark ikke dør, og hvor ilden ikke slukner.» Paulus han sier det var bedre å være vannfør gjennom livet, enn å ha alle lemmene, og så havne i helvete. Og når Jesus forteller en annen historie i Lukas 12, så sier han, forteller han om denne bonden som hadde gjort seg gode penger og hadde lagt seg god på alt, og så sier han til seg selv, «Sjel, du har mye godt lagret for mange år. Nå kan du slå deg til ro, spis, drikk
og var glad. Men Gud sa til han, du dåre, i denne natt blir din sjel krevd av deg. Hvem er det så som skal ha alt det du har samlet og skaffet deg? Slik er det med den som legger seg opp skatter for seg selv, men ikke er rik i Gud, sier Jesus. Og Jesus var helt tydelig på hvilke valg vi burde ta i livet. Han sier, der er to dører, der er to veier. Og han sier i Lukas 13, så sier han, gå inn gjennom den trange porten. For vi er den porten, og brei er den vei som fører til fortapelsen. Og mange er de som går inn gjennom den. Men trang er den porten, og smal er den veien som fører til livet, og få er de som finner den. Det er viktig for oss, det å komme inn på den rette veien, og gå inn på den som fører til himmelen. Og det er viktig for oss også, det å samle skatter i himmelen. Derfor skal vårt liv være, ikke søke ære eller skatter, og bli av mennesker. Og han sier det sånn i Matteus 6, det tredje kapittel, tredje verset. Når du gir en gave, så skal ikke den venstre hånda vite hva den høyre gjør. For det skal være en gave i det skjulte. Men din far som ser i det skjulte, han skal lønne deg. Jesus han forteller også hvordan vi skal faste eller ikke skal faste. Vi skal ikke gjøre som de fariserne når de faster. Så de er veldig sorgfulle ut og fortvilet ut og veldig nedbøyd. Men vi skulle tvert imot, vi skulle vaske, vi skulle være i form. Vi skulle ikke la noen andre mennesker se at vi faster. Og jeg tror det er viktig at vi tenker på at det er ikke her vi skal søke ære, men det vi skal søke ære hos Jesus. For hvordan er det? Det gir oss lønn for evigheten. Og Jesus sa det også der i bergprekenen at de samler der ikke skatter på jorda, hvor møll og rust ødelegger, hvor tyver bryter seg inn og stjeler, men samler der skatter i himmelen, hvor hverken møll eller rust ødelegger, hvor tyver ikke bryter inn og stjeler, for hvor skatten din er, der vil også hjertet ditt være. Og det, hvordan kan vi samle skatter i himmelen? Jo, Jesus sier blant annet at den som gir et glass vann å drikke, for det er en kristig tjener, han skal få lønn i evigheten, for det er vannglasset. Eller hva du gjør i det hele tatt, så skal du få lønn, evighetslønn for det. Du vet, Jesu liv, det var heller ikke attraktivt for verden. Tvert imot så sier Jesus at verden hater han. Og han, når han snakker til disiplene, så sier han i Johannes 7:7, at dere kan verden være glad i, sier han, men meg hater den, fordi jeg vitner om den, at dens gjerninger er onde. Jesus var ikke redd for å peke på synder. Han pekte på verdens synd, og derfor hater verden han. Men han sier at vi skal gjøre det samme, og han sier til og med at vi skal glede oss når verden hater oss. Mange har misforstått noe av dette, og de har funnet ut at ja, vi skal gjøre som vi venner med verden, og vi skal være sammen med dem, kanskje ta et glass øl og gå ut og snakke med dem og vitne for dem på baren. Men jeg merkte at Jesus, han gikk ikke på datidens barer og vitner. Det var syndere og tollere som kom til ham. Fordi de opplevde frelse, og de fikk se det var det gode. De gikk til og med til Johannes, døperen. Der hadde de også gått for å få sine synder tilgitt. Jesus, han var venner med tollere og syndere som kom til han. De flokket seg om han. Og det var de som løp etter han. Det var ikke han som løp etter dem, men han gikk ut og så var med oppe ned og snakket med dem. Han gikk til Zacchaeus. Han gikk der, og Zacchaeus omvendte seg. Og han fikk lov til å bli skikkelig omvendt. Og ga alt det han eide, skulle han gi til de fattige, og så videre. Og du vet, når Jesus snakker med disiplene, så sier han, salige er dere når menneskene hater dere, og når de utstøtter dere, håner dere, forkaster navnet dere som ondt for menneskesønns skyld. Fry dere på den dagen. Spring høyt av glede, for sannelig deres lønn er stor i himmelen. For på samme måten gjorde deres fedre med profetene. Fry deg når du blir baksnakket. Fry deg når andre klager på deg, negativt til deg, og snakker vondt om deg. Men der skal du fry deg og glede deg. Og det som vi skal også takke på, det er det Jesus sier i Lukas 6, 26. Ved dere når alle taler vel om dere. Det var farligere. For det var sånn de gjorde med de falske profetene tidligere. Det som Jesus har fortalt oss, at det skal komme i de siste dagene, så skal det komme mye forførelse. Og der kan det komme synd og umoral. Det er to tidsepoker som Jesus sammenlignet de siste dagene med. Det var i Lots dager,
og det var i Noas dage. Og det er jo de periodene som Bibelen sier at det var masse umoral, og til og med umoral ble talt godt om. Og jeg må si at jeg tror det er en fryktelig situasjon vi har kommet i vårt land og i vår verden i dag, hvor dette med umoral og synd nærmest blir rost som noe høyverdig og noe edelt. Men det er grusomt. Det er noe som Herren er såret over. Det er han ønsker å være med og se en forvandling i dette. Og, men Sodoma hadde mer enn bare synd. De hadde det også godt materielt. Det står i Esekiel 16,49. Se, dette var Sodomas, din søsters misgjerning. Overmot, overflod av brød og trygg ro, det hadde hun og hennes søtre. Denne stolthet og overmot, det står for fall, sier Jesus. Det ydmyke gir han nåde. Vi skal ydmyke oss under han og hans ord. Men han sier også at når de siste dager skulle det komme forførelse, den skal bestå i blant annet i falsk lære, og det er i lovløshet, en liv i urett, i synd. Og det står i 2. Tessalonikerbrev 2:9-12, når den lovløse kommer, antikrist, da har han sin kraft fra Satan, og virker med stor makt og med under og falske tegn. Derfor sender Gud over dem en villfarelse som gjør at de tror løgnen, og slik skal de også få sin dom. Når Bibelen advarer oss som troende, så er det oftest faktisk mot falsk lære, og det er mot synd og urenhet. Vi må være med oss og stå vakt for et hellig liv. Og du vet, når han sier i Lukas 24, så sier han at falske profeter skal stå frem, og de skal gjøre store tegn under for å forføre selv de utvalgte, om det var mulig. Jeg må si at for meg så, det er noe jeg tenker på, det må jo være noe som er veldig likt ekte, når til og med oss som er utvalgte, vi skal bli forført. Og Jesus snakket om ulver i saueskinn, og det må være forkynnere som ligger nær opp til det ekte, men der står de elsker ikke sannheten. Og de kunne få tillit iblant Guds folk, men det skulle føre hans folk til frafall. Det skremmende, det er at forførelser som Bibelen forteller om, det var noe som de som var forført, de ikke visste om selv. Laodikea står der at Jesus sier der i Åpenbaringsboka 3, du vet ikke at nettopp du er elendig og ynkelig, fattig, blind og naken. De visste det ikke selv. Derfor trenger vi også gjøre noe av det Paulus sa, ransak deg selv, om du er i troa. Vi trenger hele tiden være våken. For det står i Ordspråkene 14, dårens dårskap, det er at han bedrar seg selv. Må Gud hjelpe oss nå i denne tida å ha våre åndelige øyne å åpne og ører å åpne, så vi kan dømme om hva som er ekte, hva som er rent. Og det er jo bare Bibelen som er sannhet. Det finnes ingen annen alternativ sannhet. Den er sannhet. Den er sannheten. Det er ingen alternativ. Og når vi som lever i dag, vi er kalt til å vekke mennesker ifra søvn. Noen sier at, ja, du kan sove, når sovende kristne. Men vet du hva? En kristen som sover, han går fortapt. Du kan ikke sove den i himmelen. De som sovner, de kan for sent bli stående utenfor og banke på døra. Nei, vi skal få lov til å være med og vekke. Og når Bibelen taler om dette i Esekiel 3:18, så står det om den ugudelige, han skal dø for sin misgjerning. Men hans blod skal jeg kreve din hånd om du ikke advarer han. Det er vårt kall å advare. Og det som står i Matteus 7 kan jeg også ta med mot slutten. Mange skal si til meg på den dag, Herre, Herre, har vi ikke profetert i ditt navn, drev ut dæmoner i ditt navn, gjort mange kraftige gjerninger i ditt navn. Men da skal jeg bekjenne for deg, sier Jesus. Jeg har aldri kjent dere. Gå bort fra meg. Dere som driver med lovløshet. Jeg må si det ved en fryktelig dag. Som jeg oppfatter Jesus, så skal det være aktive mennesker, kristne, forkynner og arbeidere som har gjort gode ting for Herren, og så sier Jesus at de skal kastes i et brennende helvete. Jeg føler det er så godt det er viktig for oss å våkne opp og kjenne at vi skal være rede. De har kanskje vært våre venner. Vi var sikre på at de skulle komme til himmelen som oss. Vi var klare over det. De var med og gjorde de gode tingene. Men jeg må si for egen del, jeg rystes med tanken på det Jesus sier her. For det forteller at jeg må være på vakt. Jeg må være rede. Og vaske mine klær. Det står om de som har de hvite, fine klærne.
Det er de som har vasket sine klær og gjort de rene i lammets blod. Det er bare lammets blod som kan rense, men det er vi som har vasket våre klær rene i lammets blod. Og Jesus sier det i Markus 9 også. Hvis din hånd fører deg til fall, så hogg den før inn til livet, enn å ha to hender og komme til helvete, inn i ilden som aldri slukkes, om hvor marken ikke dør, og ilden ikke slukker. Jeg må si at Jesus, han er radikal. Når han snakker med sine egne disipler i Johannes 15, siste kvelden, så sier han der, han snakker at jeg er vintre, og dere er greinene, og så videre. Og det er så viktig at vi må være i han, for det er han er vintre. Og så sier han fra vers 6, hvis noen ikke blir i meg, nå snakker han til disiplene sine, hvis noen ikke blir i meg, så blir han kastet ut som grenen, og visner. Og de samler de sammen og kaster de på ilden. Og de brenner. Det er sterke ord til disiplene. Han skulle forlate dem, og så sier han de dette. Det er en velsignelse å være Jesu venn. Og så sier han til disiplene, dere er mine venner, men på en betingelse, hvis dere gjør alt jeg befaler dere. Jesus har masse sånne betingelser. Hvis dere gjør det, hvis du gjør det, dersom du gjør det, så skal det lykkes for deg. Jeg tror det er viktig for oss at vi ser, vi får ikke velsignelsen uten å ta med det som er betingelsen for den. Jeg tror at Jesus, kongen, kommer snart. Jeg gleder meg til å møte ham. Jeg må si at jeg bare ber hver dag, Herre, kom, kom snart. Denne verden er ikke noe, som vi sier før, at jeg er blivende sted. Det er ikke her vi skal være for evigheter. Men vi vet at det er noe som ligger foran oss. Og det gleder vi oss til, at denne, han kommer. Og jeg tror det er viktig at når Jesus kommer, så står han skal komme for å dømme. Både våre ord og våre handlinger. Ja, det står i Matteus 12, 36. Jeg sier dere, hvert unyttig ord som menneskene sier, det skal de svare for på dommens dag. For etter ordene dine skal du kjennes rettferdig, og etter ordene dine skal du dømmes skyldig. Tenk på det, vi skal stå for Jesus en dag. Møt han ansikt til ansikt. Denne Jesus Kristus som Johannes møtte i Åpenbaringsboka 1. Og han sier forteller at denne Jesus, han har øyne som flammende ild. Han har øyne som flammende ild. Og Paulus i Romerne 14:12, så skal altså hver enkelt av oss avlegge sitt eget regnskap for Gud. Hans øyne som flammende ild ser rett igjennom oss. Det er ingenting vi kan skjule for han. Og vi står ansvarlige for det som er Bibelen sier, vi kan ikke kutte det ut og si at dette gjelder ikke meg, det gjelder oss. Jeg tror derfor det er så viktig at vi leser Bibelen, hele Bibelen. Egentlig så tror jeg det er rett å si at du kan ikke forstå det nye testamentet hvis ikke du har lest det gamle testamentet. Fordi at det nye testamentet ble skrevet ut ifra det som de trodde på i det gamle testamentet. De første kristne hadde ingen Bibel, annen Bibel enn det gamle testamentet. Og den sier Peter, det er nyttig til opplæring for å vise veien til frelse. Og jeg er så glad for at vi kan få lov til å ha dette forholdet til Bibelen, at han har etterlatt seg noe som vi vet hans vilje. Vi behøver ikke lure på det. Bibelen er hans vilje. Vi kan få lov til å lese den som det står, og tro den som det står, regne med det, og så skal vi en dag dømmes etter om vi har følt den eller ikke. Du vet, Paulus han var i Berøa, og når de skriver over Silas som skrev Åpenbaringsboken eller Apostlenes gjerninger, så sier han at de kristne som der i Berøa, de var et edlere sinn, eller som det står på en nyere oversettelse i Apostlenes gjerninger 17:11. Folket der var mer vennligsinnet enn de i Thessalonika. De tok imot ordet med all godvilje, og de gransket i skriftene hver dag, for å finne ut om det var slik. De var kritiske til Paulus og de sa, og de gransket i skriftene i det gamle testamentet, om det var riktig det som Paulus sa. Og når vi leser det gamle testamentet, så lærer vi å kjenne Gud på en helt spesiell måte. Vi ser hvordan han reagerer på når hans folk synder, hvordan han straffer dem, hvordan han gjør. Og det tror jeg er så viktig for oss når vi leser det nye testamentet, at vi har den bakgrunnen med oss. Men det er den som kan danne grunnlag for at vi kan få lov til å gå der rette veien og følge han som Bibelen sier. Følg Bibelen, les den, grunn på den og handle på den. Jesus velsigne deg.
fullt ut og følge han. Amen. Tett på.